Ja, velkommen til videoløsningsforslag om oppgave 8 på en prøve som heter 4. Det gir ikke så mye mening, men dette i hvert fall en oppgave med normalfordeling og hypotesetesting. Så i denne oppgaven her så skal man se på en fartskontroll i en 50-zone, så bruker politiet en laserpistol for å måle farten til bilene. Det er en viss usikkerhet ved slike fartsmålinger. I spørsmålene A til D vil vi anta at hvis den virkelige farten til en bil er my kilometer i timen, så er den målte farten normalt fordelt med forventningsverdi my kilometer i timen og standardavvik sigma 1,5 kilometer i timen. Så da skal vi se hva dette her betyr. Så lasermåling kaller vi den her. Så kluet her er at man har en normalfordeling som er rundt my kilometer i timen. Og så har man sigma lik 1,5 kilometer i timen. Er ikke det det var? 1,5 kilometer i timen. Yes. Så vi antar at den virkelige farten til en bil er innimellom her et eller annet sted. Så er den målte farten. Målt fart. Jeg mener at det er det som er det riktige. Den målte farten er normalfordelt med forventningsverdi my, kilometer i timen, og standardavvik sigma er lik 1,5. I oppgave A så kjører vi i, så da er V lik 52 kilometer i timen. Hva er sannsynligheten for at den målte farten er mindre enn 50 kilometer i timen? Så da lurer vi på P av X, jeg kan kanskje kalle den for V da, for velocity. V. Nei, vi gjør det som vanlig. Vi sier at vi bruker den store X-en. Så mindre, de lurer på hva om farten er mindre enn 50 km i timen. Og så bruker de engelske enhet her. Kilometer per hour. Sånn. Skal bare tenke meg om en gang til. Vi kjører i 52 km i timen. Det er det vi tror. Men hva er sannsynligheten for at den målte farten er mindre enn 50? Så i det tilfellet her så har vi, da er den målte farten, er ikke det det står? Målte farten har forventningsverdi. Vi forventer å måle å ha 52, for det er det vi måler, ikke sant? Men så er det en eller annen standardavvik er halvannen. Så hvis vi går et standardavvik ut fra midten, så er vi minus 1,5 her. Og da er vi nede i 50. Det er en halv, sånn at vi er her er ca. 50. Så vi lurer på, hva er sannsynligheten for å være her? Det er det vi lurer på. Hva er sannsynligheten for at vi er der eller lavere? Altså at under 50 km i timen. Hvis vi forventer å være på 52. Da må vi inn i sannsynlighetskalkulatoren. Den har jeg tatt opp. Jeg har juksa litt. Sånn, der er den. Så da er forventningsverdien. Vi forventer å ha 52 km i timen. Standardavvik er 1,5. Da lurer vi på, hva er sannsynligheten for at vi ligger under 50 km i timen? Under her. Og det var 0,09121. Går tilbake til vinduet mitt. Sånn, det er P av X mindre lik 50. Da er det ikke 0,091. Så det er 9,1%. Så da, hvis vi går rundt og kjører i 52, så aner vi fred og ingen fare, så kan det være 10% sannsynlighet for at vi faktisk kjører under 50 km i timen. Det var oppgave A. Oppgave B. Ja, det er en deloppgave til på A. Vi må ikke glemme den.
En annen bilist kjører i 47 km i timen. Det den andre, den kjører i 47. Ok. Hva er sannsynligheten for at den målte farten er større enn 50? 47, da ligger vi... Kanskje vi skal tegne den litt penere. Du skjønner kluet i hvert fall. Det er en normal fordelingskurve. Vi ligger et standardvik ut. Da ligger vi på 66, og da er det litt til, og så er det halvannen, det er tre. Det er tre opp da til 50, så 50 ligger ganske langt ut. Så hva er sannsynligheten for at du har x er større eller lik 50? Og det er det samme som 1 minus p av x mindre eller lik 50. For det er det eneste vi har lov til å finne ut av. Vi kan kun finne mindre enn. Og da har jo ikke dere sett noen ting av det jeg har gjort. Filleren. Ok. Normalfordelingskurven er fordelt rundt 47. 50 ligger et stykke opp. Hva er sannsynligheten for å være over 50? Jo, det er det samme som å være 1 minus sannsynligheten for å være under 50. Sannsynligheten for at du er inne i hele kurven, det er 1. Og hvis vi bare er interessert i det som er over her, så må vi ta 1 minus det som er under. Da får vi det som er over. Ok. Så da kjører vi inn i sannsynlighetskalkulatoren. Vi kjører inn p av x mindre eller lik 50. Og den har vi for så vidt funnet da. Så den trenger vi ikke å regne ut en gang til. Jo, det gjør vi. For det er ikke samme fordeling. P av x større eller lik 50 er lik. Kan vi regne ut den som er mindre først i stedet. X er mindre eller lik 50. Og husk på at dette her er med x lik 47 km i timen. Så blir det kanskje mye da. Forventningsverdien er 47, det er det vi måler, men det kan hende vi kjører noe annet. Da blir det annerledes her oppe også. Da er det mye vi skal skrive. Ok, sannsynlighetskalkulator gir oss da, det eneste vi skal endre på er 47. Vi skal fortsatt være under. Så det er 97,725%. Leser jeg ut fra den. Så det er nesten lik 1 for å være under 50 km i timen. Men det er ikke det vi skal gjøre. Vi skal ta p av x større eller lik 50. Det er lik 1 minus 0,97725. Det blir da 0,0228 eller noe sånt nå. 227 kanskje. Så det blir 2,27%. Det er rimelig usannsynlig at du ligger over 50 km i timen hvis du ligger i 47. Det er noe å tenke på da, hvis du ikke vil bli tatt i fartskontroll. Da har vi tatt opp film i 9 minutter. Da skal vi se om jeg skal ta en deloppgave til, og så deler jeg opp i en video til. Så i oppgave B, så hva skal vi gjøre der? Der står det at for å ta hensyn til usikkerheten, bestemmer politiet at den målte farten må være større enn V km i timen for at en bilist skal få fartsbot. Ok, den målte farten må være større enn en viss hastighet for at en bilist skal få bot, på grunn av at det er en del usikkerhet her. Vi antar at politiet bestemmer V, slik at sannsynligheten for at en bilist som kjører i 50 km i timen skal få fartsbot er 0,1%. Hva blir V da? Ok, dette her er høy måloppnåelse. Da må Henrik tenke. Da tar jeg opp kladden, så dere ser hva jeg tenker. Vi
har en normal fordelingskurve her. Politiet måler, de måler en fart. Jeg vil anta at de måler farten my, og den skal være lik. Ja, det er en eller annen fart de setter da. Altså for eksempel 90 km, eller 80 er kanskje ganske mye mer vanlig da. Det er 80 zoner på veldig mange landeveier. Og så er det standardavvik, er fortsatt 1,5. Og de lurer på at du må være i en viss fart. Jeg må tegne den her litt bedre da. Du må være, du må tegne den halen veldig fint. Sånn. Håper at vi har kamera på. Ja. Den halen er ganske viktig. Fordi de ønsker at det skal være, P skal være lik 0,1%. For at du skal, sannsynligheten for å ha en fart skal være 0,1%. Da er de sikre på at du har den farten. Og da får du bot. Så du ønsker at du skal være her oppe et sted. Det er farten V. Langt der oppe. Så for å være over den farten, det er 0,1% av dette arealet til normalfordelingskurven. Leser jeg en gang til. De bestemmer at den målte farten må være større enn en fart V. Det er altså det er den farten her. Den målte farten må være større enn den. For at den blir skal få fartsbot. Og de skal da ha 0,1% av dette her for en bil som kjører i 50 km i timen. Så det er mye lik 50 km i timen. Det er det de måler. De forventer å måle 50, og så måler de, kanskje de måler 100 km i timen da. 100 ligger sikkert her ute et sted. Langt av gårde så ligger 100. Hvis de måler, de forventer å få 50 når det kommer en bil forbi, men så plutselig så raser den bilen 100 forbi. Og da kan de, det er jo helt opplagt at den kjørte for fort forbi, men de må være helt sikre på at det ikke var en usikkerhet, den målingen de målte. For de målte plutselig 100, det kan hende at de så syner. Kan hende. Men de må passe på at det der var en veldig tilfeldig verdi. Så det er litt sånn hypoteseaktig, hypotesetesting. Yes, da skal vi finne ut av dette her. Hvilken fart skal vi sette? Hva skal V være? Veldig lang forklaring for dette her, men dette her må jeg være trygg på at jeg forklarer på en tydelig måte, og jeg må være sikker på at jeg har gjort det riktig. Jeg skal sjekke løsningsforslaget, nei ikke løsningsforslaget, fasit har jeg på dette her. Alright, da må vi sette, så sannsynligheten for at X er større eller lik V, den skal være lik 0,1%. Og større eller lik, det betyr at det er det samme som 1 minus P av X mindre eller lik denne V-en. Det er dette her vi kan få lov å regne ut. Nå må vi, ja. Så dette blir litt som et annet eksempel jeg har liggende ute. Med kaffepulvermaskin-testing, hvordan man skal sette. Ja, det var litt annerledes det. Ok. Det her fører til at man får en set, at det er en set-verdi man må regne ut. Så P av X mindre eller lik V. Det er lik P av Z mindre eller lik, så er det X minus my over sigma. Og den X-en, det er ikke den vi skal bruke her, det er den V-en vi skal putte inn der. Så P av Z mindre eller lik V minus my. My er 50, delt på 1,5, som er standardavviket. Ok.
dette skal være lik 0,1%, og det blir da 0,001. 0,001. Så må vi finne ut hvilken Z-verdi dette her tilsvarer. Altså, så det er Z som på en måte skal være lik V minus 50 over 1,5. Men så den Z-verdien som har dette her, vi skal tilfredsstille da 0,1% i sannsynlighet. Og da leter jeg i tabellen. Jeg finner at 0,001, det er ikke så lett å finne. Da må jeg gå på negative verdier. 0,001. 0,001. Hvor finner jeg 0,1? 0,001. Og det var ikke lett å finne. 0,001. Der har vi en. Det er nesten det siste tingen du får. Så en Z-verdi på P av Z mindre eller lik 3, minus 3,9. Det tilsvarer sannsynligheten 0,001. Så i tabellen fant i tabell 1, 2, leste av minus 3,9. Ok. Så det betyr at den ligningen her kan løses. Så det står minus 3,9 er lik V minus 50 over 1,5. Og da løser vi den ligningen ferdig. Gange med 1,5. Ta frem kalkulatoren. Minus 3,9 ganger 1,5. Minus 5,85 er lik V minus 50. Flytter 50 over, da får vi V er lik 50 minus 5,85. Nei, 5,85. Sånn. 44,15. Nå tror jeg har gjort noe galt. Minus der, V der. Nei, det skal være riktig. Jeg har kanskje tenkt feil her. Så den farten som vi må være over... Nei, sorry. Jeg har bommet litt her nå. Jeg må tenke meg om. Det var vi måtte være under... Og det skulle være 0,001. Det er helt feil. Det skal ikke være det. Det er der det er gærent. Dette er feil. Det skulle være 1 minus dette. Men det skal være mindre enn. Så da blir den der P av X mindre eller lik V. Det skal være lik 0,999. Da blir det andre tall her. Og det er andre... Da er vi andre enden av denne tabellen. Jeg må skynde meg å gjøre opp dette her. Det var ikke minus 3,9 man fant. Sånn. En gang til. 0,999, det skal finnes i tabellen. Den finner vi i tabellen. Og den finner jeg på side 2 i den tabellen. Helt til slutt. 999, det er 3,9. Og da leser vi av altså 3,9, pluss 3,9. Så da har vi 3,9 er lik V minus 50 over 1,5. Gange med 1,5, da får vi 5,85 er lik V minus 50. V blir da 55,85 kilometer i timen. Det virket fornuftig. Takk skal du ha for at du så på. Da har vi klart å finne en eller annen fart som politiet må passe på at de måler deg over for at du skal få bot. Den er da 55,85 km i timen i akkurat dette tilfellet. Det ble akkurat under 20 minutter. Vi ses i neste video. Ha det bra!